Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og jeg er her med en sånn first impression. Jeg tester ting. I dag så skal jeg teste to forskjellige neglelakk-relaterte ting. Første tingen jeg skal teste er den her. Det er Kazako Dokai Anti-Overflow Glue. Begge de to tingene her er kjøpt på Wish.com. Det her er et sånt lim som du skal male rundt neglen, og så skal du ta på deg neglelakk, og da skal det på en måte, hva skal jeg kalle det, da skal det, kan du bare pile av den her, og så alt som har sørt skal da følge med. Andre tingen er de festlige tingene her. Det er også en sånn anti-sør-ting som du skal sette på neglen, sånn. Altså, ja. Vi får se hvordan det her går. Jeg har vel kanskje større tro på den her, men vi prøver. Jeg har da også disse rosa, hva skal man kalle det her da? Men jeg fant i hvert fall en som sånn noenlunde passer. Det var litt, du får forskjellige størrelser, så du må da bare på en måte prøve å finne en som passer, for den skal jo sitte, den passer faktisk bedre. De skal jo sitte ganske nærme det eneste. Det blir jo ikke noe beskyttelse her nede. Det blir jo bare på en måte beskyttelse bak neglen din. Så jeg vet ikke helt hva de her skal være godt for. Jeg har en av favorittneglelakkene mine her. De her er fra L'Oreal og er Orange Triumph. Det er nummer 444. Så da er det bare å... Altså, ja, det kom ikke noe på liksom bak, altså på fingertuppen min eller noe sånt nå, men altså, den her gjør jo absolutt ingenting. Når man tar på seg neglelakk, så er det jo ikke her oppe som er problemet at man søler. Som regel så er det jo rundt kantene, så akkurat... Hvis du har et veldig problem med at du søler på fingertuppen din, så er jo denne veldig fin. Bortsett fra det, så synes jeg at det her er bare tull, faktisk, for å være helt ærlig. Så nå gjenstår det bare å se hvordan dette limet funker, da, for det har jeg større tro på. Limet har nå tørka, så jeg tenkte at jeg skulle prøve meg på å ta på neglelakken. Og da kan jeg ikke akkurat være nøye når jeg gjør det den gangen her, for at jeg må jo søle litt, så da bare... slenger vi det på. Sånn som det. Jeg vil understreke at jeg pleier ikke å søle så mye når jeg tar meg neglelakk, men måtte gjøre det for anledningen. Jeg lar nå neglelakken tørke litt, og så skal jeg prøve da å dra dette limet. Ifølge bildene og sånne ting, så skal det gå av i en smukk, liksom, men vi får se hva som skjer. Jeg lot neglelakken tørke litt, og så... Jeg merker at jeg har et stort spørsmål nå før jeg drar den av, og det er om det kommer til å på en måte ødelegge noe av neglelakken jeg har på neglen. Hvis det her går av på en måte uten forstyrrelser noe sted, så merker jeg at... Skal vi se... Den går ikke av i en swoop, men det får jo bare være... Ja, jeg må faktisk si at det her synes jeg var en suksess. Det eneste jeg tenker på er hvordan, på en måte, hvis du lakker alle neglene dine da, og så skal du begynne å pelle den her med nylakka negler, så vet jeg liksom ikke helt om det holder. Da må du ha den på ganske lenge, sånn at neglelakken din tørker ordentlig. For nå kunne jeg liksom på en måte pelle årene og styre, fordi at jeg har jo ikke noe neglelakk på de andre fingrene. Men, altså, du fikk dratt av... Ikke noe søl. Dette var litt kult, altså. Det funker. Som konklusjon så vil jeg si at den her er absolutt verdt pengene. Jeg tror ikke jeg betalte... Jeg tror jeg betalte 33 kroner for den eller noe sånt nå. Og den funket. Hvor kult var ikke det, da? De andre rosa plastikk... dingsene. Er det noen som er en dings, så er det den her. Altså, det er bare tull. Altså, jeg betalte bare 9 kroner for en pose full av dem, så det er ikke noe sånn penger tapt, sånn sett. Men jeg må si det at jeg ser ikke poenget i det her i det hele tatt. Det eneste det beskytter er liksom på en måte det at du får ikke
du får ikke neglelakk her oppe, men altså, nei. Så, veldig fail, en klar vinner, absolutt morsomt, verdt pengene, og den her synes jeg faktisk dere bør prøve hvis dere er noen som liker å bruke neglelakk, og ha, altså, jeg tror det at for meg så er det ikke nødvendigvis sikkert at jeg hadde tenkt å bruke en på den handa her, fordi at jeg er jo høyrehent, men det kan være en veldig grei ting å ha når jeg skal ta på meg neglelakk på venstre eller på høyre handa, om å bruke venstre handa, for da har jeg dem å skjelve litt og sånn, så det kan jo være veldig greit. Så nei, det her likte jeg. Veldig, veldig fornøyd med Kazako Dokai. Hvis dere prøver den, så husk å fortelle meg hva dere syns om den. Har dere andre geniale neglelakktips, så kom med dem i kommentarene. Vi snakkes, vi ses, og kom tilbake i morgen for å ha en ny video. Husk å like den her, husk å abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer, og så snakkes vi. Ha det!